There's a nail in the door and there's glass on the lawn. Tacks on the floor and the TV is on. Ja, du gutter, nå er vi endelig oppe på Vennebu. Ja, det var en lang og tung tur opp. Det er jo rene høyvann under armen. Du, skal vi ta og trekke post da? Ja, du Knud, ta det hatten. Må riste litt. Ja. Rekka. Hedlandsåla, den er jæklig bra. Synd vi alltid elg. Skulle jeg ut av en da? Ja. Ikke joks. Vennefjellet, hvor er det henne? Det med den fora der, bak i to steinen. Ja, der er det jo ganske bra. Ja, det løp noen elg iblant der også. Ja du, hvor skal vi og det jage? Vi tar to båser, og så jager vi opp Entredalen. Den er god du. Han må bare bakke sekken. Tog elgen! Det er jo kniven som sprette mer enn denne vær! Guller han au! Tog de han nå! Dette var litt et beist du hadde fått det! Ja, den skal få plass på troféhylla mi! Tror du det er en ditager? Du skal etter sprette han for det, Torge! Ja du, det skal du få lov til! Vi får nesten ta en Gimme 5 her. Det er 5, ja. Åh, det må du dre. Det der går, ja. Må du dre gummibollen. Det lukter så jæklig når man bare snus. Ja. Det var all gyselig sterk på det her. Ja, den er god, du. Ja, men jeg er så vant til det her i Marnad, altså. Dreger du de nå? Ja. Det var gyselig. Da må vi snart flytte den til Vennebu, eller? Du, jeg tror fanken man beveger litt på seg! Ja, da må vi bare... Du er gal! All den spruten der! Ja, nå lå han stille som et esel! Ja, ja, det var dagens fang. Nå tar vi oss en lang middagspause. Ja, men det er et frisk, ja! Eller var ikke det ond? Ja, du var ikke gal i den! Nei. Det er fin, du! Det var så voldsomt lang tid han brukte på å pisse. Han har noe tisspropp. Kan du sende en sms til sysselmann? Jo, har tatt den nye mobilen. Som modell er det? Det er en Nokia 323 stasjonsvogn. Veislig fint. Nøyeste på markedet. Nei, hva er det? Hva er det? Du guda, jeg går ut og ser etter elgen. Gjør det. Ja. Nei, elgen er vekk. Men det er noe annet der. Er det Per? Hva er det du? Hva er det som skjedde?